Veldig artig å få bli invitert her, og så kjempeinteressante foredrag jeg har hørt foran meg når det gjelder dette, for vi jobber ganske målbevisst mot kommunene med dette. Jeg skal si litt om det, må vi bla. Oi, den går ikke an å bla, men da blar vi her. Litt om hvordan vi har organisert oss regionalt, og så skal jeg snakke spesielt om havstigning og kommunal infrastruktur. En temasamling som vi har kjørt mot kommunene, og litt om hvorfor vi har gjort det. Vi bruker et bilde som vi har fått fra Klima 2050, et senter for fremragende forskning som driver på her i Trondheim, blant annet, og definerer egentlig to bein om klimaomstilling. Det ene er klimagassreduksjon, altså utslippsreduksjon, som er den viktigste. Absolutt den viktigste, jeg kan bare gjenta det om igjen, det er det viktigste, viktigste, viktigste. Og det man ikke greier å få til gjennom klimagassreduksjon, det må man ta kostnader og tiltak på klimatilpassning. Sånn henger det sammen. Er vi dyktige der borte, så blir det billigere og mindre tiltak. Er vi ikke dyktige, så blir det kostbare å gjøre tiltak her, og vi må gjøre flere tiltak. Den har vi også lagt til grunn for hvordan vi har organisert oss i samarbeid med fylkeskommunen og KS når det gjelder arbeid mot kommunene og mot næringslivet. Vi har et klimaråd Trøndelag som består av tre fylkespolitikere, fylkesmann personlig og lederen i KS, altså kommunenes sentralforbund som heter før, kommunenes organisasjon nå. Sitter der, og så er det en koordineringsgruppe som er administrativ, som sørger for at vi har en kunde, og det er kommunene stort sett. Og at det trøkket som vi retter mot kommunene både er justert i forhold til hvor stort det trøkket skal, og at temaene er justert i hverandre. Og så har vi to hovedindelinger. Det ene er lavutslipp, altså redusere utslippene, og det andre er klimatilpassning. Denne biten her borte driftes av fylkeskommunen, og det finnes gode grunner for det. De har mye kollektivtransport, de har mye bygninger, de har i egen organisasjon samler mye kunnskaper på dette. Mens klimatilpassning passer kanskje bedre hos fylkesmann som også har dette med beredskapsansvaret. Og så er det noen nettverk som går. Det er et nettverk på lavutslipp for kommunene. Det er et nettverk for klimatilpassning. Og så er det et nettverk klimapartnere som retter seg mot næringslivet. Så vi har bygd en god organisasjon og driftet den nå på andre året, egentlig, mot kommunene og mot næringslivet her. Klimapartner, det kommer fra i år. Så skal jeg gå over på nettverk for klimatilpassning. Og det, det er et samarbeid som fylkesmann, fylkeskommunen, Trondheim kommune og Miljødirektoratet har når det gjelder å drifte dette. Vi er kjempeheldige som har med oss Trondheim kommune, pleier jeg å si, for det er en kompetansesterk kommune som har en kapasitet som ligger ut av det som fylkesmann og fylkeskommunen faktisk kan greie. Og så har de en kompetanse fordi at de samler praktisk informasjon fra å gjøre disse tiltakene og gjøre disse analysene i egen kommune. Det er en kommune. Det er en kommune med muskler til å utvikle egen kompetanse, men det er også en kommune med muskler til å ha kontakt både internasjonalt og i forhold til forskningen. Og vi får mye gratis når Trondheim kommune kommer og sier at vi vil dele våre kunnskaper og våre erfaringer med resten av Trøndelagskommunene. En prosjektgruppe som administrativ, masse partnere som vi har skrivet avtaler med, de skal stille opp med kompetanse og kapasitet så langt det lar seg gjøre, for å serve kommunene. Så hele fokuset det går egentlig på å serve kommunene, i tillegg til at vi trekker inn forsknings- og kunnskapsmiljøene ved behov. Det er dialog med kommunene, det kan være tematisk, geografisk, og det kan være på prosjekter. Denne organisasjonen begynte egentlig å gå så vidt det var i 2017 før Trøndelag ble et fylke. Og når vi ble slått sammen, så beveget vi oss over Gjevingåsen, som det heter i Trøndelag. Det vil si at vi gikk over grensen inn i Nord-Trøndelag, men vi var i gang i Sør-Trøndelag. Hopper jeg over ennå? Nei. Nettverket har disse målene. Det er at vi skal bidra til at Trøndelag blir klimarobust. Vi vil jo ikke være det i 2030, men det er viktig å få satt prosessen i gang, og bevisstheten å få tatt prioriteringene. Så skal alle kommunene ha startet arbeid med en overordnet ROS-analyse for klimarelaterte hendelser. Vi skal ha en plan versjon 1.0. Dette er ikke et engangsarbeid. Det skal kartlagt egne sårbare områder, altså aktsomhetsområder. De skal i gang satt tiltak for å møte klimaendringene. Og de skal ha en tverrenhetlig organisering, og det legger vi veldig stor vekt på. Klimatilpassning er ikke noe for teknisk sektor utelukkende.
Fordi at vi har jo sett fylkesmannen som går igjennom en del kommuneplaner og en reguleringsplan og dispensasjoner på byggesak. Det kan være knallgode planer, intensjoner, og så er det noen andre som titter dispenserer seg vekk ifra det. Og når man begynner å snakke om ansvarsrisiko, så det er kjempefarlig for en kommune å ha kunnskap om hva du skal gjøre, faktisk ha anbefalinger for sin egen administrasjon av hva man faktisk skal gjøre, med basis i vedtatt kunnskap, og så dispenserer seg vekk fra det. Da havner man i et erstatningssituasjon. Veldig fort. Det har vi høyesterettsdommer på. Så er det som er strategien vår, egentlig at nettverket skal etablere arenaer for motivasjon. Veldig viktig at kommunene samles, og så motiverer man hverandre og jobber litt på tvers av kommunene. Utveksling av kunnskap og erfaring innen klimatilpassning. Vi skal bidra til god samhandling om klimatilpassning mellom offentlige og private aktører, og så skal vi søke ny kompetanse om klimatilpassning. Og det er litt som begge deler. Vi har kontakt med kompetansemiljøen som stiller opp når vi ber om det, og holder fagforedrag for kommunene. Men vi skal også kunne melde tilbake oss fra kommunene at her har vi et kunnskapsbehov. Dette må dere hjelpe oss å lukke. Blant annet så har vi gjort det når det gjelder klimavennlige bygg, med at fylkesmannen gikk inn med skjønnsmidler til et helse- og velferdssenter som skulle bygges i Klæbu, hvor det kom ut en veileder fra Klima 2050 om hvordan du skal gjøre dette i byggeprosessen, fra planlegging til du har bygget på plass. Kjempefin håndbok for de som skal gjøre dette på. Versjon 1.0 kanskje. Fremdeles, det vi begynte tiltak 1 på i Nettverk for klimatilpassning, det er faktisk å gå ut og kartlegge hvordan det stod til. Vi reiste ut til kommunene, 47 kommuner i tallet. Vi delte det inn i grupper til 10, sånn at det ble 10 runder, 10 besøk. Og møtte 3-4-5 kommuner i slengen. Og så ga vi de status om klimaendringene og klimatilpassning, altså globalt, nasjonalt, lokalt, og gikk igjennom disse klimaprofilene. Hva kan dere vente dere? Kommunene har en sentral rolle. Vi gikk på eksempler på metodikk som kan brukes, og presenterte egentlig nettverk og hva vi kan stille opp med. Og så fikk vi kjennskap til status for arbeid med klimatilpassning i kommunene. Da var det viktig å være litt obs på hvem som møtte. For det er klart at når vi begynner å spørre dem om ting, så er responsen utifra hvem som sitter i salen. De som møtte her, det var i stor grad folk fra teknisk etat, fra plan, miljø og landbruk. Og det vil dere se når vi begynner å se på hva de har svart i forhold til behovene sine. Og det er viktig at vi som drifter nettverket er klar over at dette er noe som utfordrer dem. De måtte fortelle oss hvor langt de har kommet, hva som er flaskehalsene, og hvilke konkrete temaer de ønsker vi skal komme tilbake oss til. Alle kommuner hadde en plass på podium og fikk lov å fortelle dette. Så 47 respondenter har vi på dette. Så bare sammendrag det groveste. Hva er de viktigste utfordringene? Det er veldig fort kapasitet. Det er mangel på kompetanse. Det kan vi hjelpe dem med. Det er mangel på organisering. Det er litt interessant, for det har vi jo en klar oppfatning om hvordan de skal gjøre det, altså tverretatlig. Manglende administrativ og politisk bevisstgjøring. Og det er jo en større utfordring, hvordan får politisk oppmerksomhet rundt klima og klimatilpassning. På disse 10 samlingene hvor vi hadde inn 140-150 mann, så møtte det én politiker. Og vi sendte invitasjonen til rådmann og til ordfører før vi begynte å purre ned i rekkene. Så det har vi sammen en kjempestor jobb å gjøre dette til et politisk relevant tema. Og det er et kjerneår faktisk i år å gjøre det, fordi at i 2020 så skal alle kommunene etter kommunevalget som går nå i høst, de skal vedta planstrategier. Og klima og klimatilpassning må inn i de planstrategiene, for der er det skal stå hvis det skal være tema de neste 4 år. Høsten 2019 er et kjempeviktig år for å få det inn i planstrategien i 2020. Misslykkes vi der, så har vi mistet kanskje 4 år. Ja, og hvilke var de viktigste fagtemaene her? Var det å vite hvem som er respondentene? Det viktigste, de ligger her, ser dere. Ganske høye score på klimasårbarhetsanalyser. Det er kjempeinteressant, altså metodikk for å kartlegge både på kort og lang sikt hvor er denne kommunen sårbar. Hvor skal vi gjøre tiltakene i kort sikt, og hvor skal vi gjøre det på lang sikt? Veldig vanskelig diskusjon, også som prioriteringsmessig. Når skal man begynne å rigge seg for havstigning? Det er ingen som står og venter på at havet liksom stiger, og så drukner du. Det kommer sakte, men sikkert på et eller annet tidspunkt så må man begynne å rigge seg.
Overvannshåndtering og styrtregn, ikke overraska. Flomkartlegging, havstigning. Det er jo ikke alle kommuner i Trøndelag som er kystkommuner. Havstigning skårer egentlig høyest sett i forhold til antall kommuner. Og skredfare pga. mer regn. Det er en veiledning om planbestemmelser. Formuleringer i planstrategier må vi komme tilbake oss med. Det haster selv om prosenten bare er 17. Vannforsyning og avløp generelt. Vannforsyning er jeg veldig opptatt av, fordi at i Trøndelag så er hoveddelen av vannkildene er overflatevann. Og delvis relativt små vann, for å se det rett ut. Vi har lite grunnvann, og det er veldig sårbart også i forhold til dette styrtregnet. Eller temperaturstigninger som påvirker biologien i vannet. Kvikkleire kan en jo diskutere, kan en jo diskutere opp og ned. Nå hopper han tilbake. Kvikkleire kan en diskutere opp og ned. Det er ikke kvikkleire i seg selv, tror jeg, for det at vanngjennomtrengeligheten i leire, den bevegelseshorisonten der for vaskesalt, den er veldig kort, veldig lang. Altså, det er sånn 0,000 millimeter per år. Men det er jo det at du gjør tiltak hvor du rører i kvikkleirerolommene, enten med erosjon i bekkene, eller at du... De fleste kvikkleireras i Norge kommer av menneskelig inngrep, sier NV. Det er noen, en kall på gravmaskin, for å si det litt enkelt. En bonkall på en gravmaskin, som har gjort noe han ikke skulle gjøre. Men vi ser det går på vatten, som bildet sier. Men vi som planleggingsgruppe må også være oppmerksom på de temaene som ikke har skåret høyt her. Kulturminner vil være viktig. Natur vil være viktig. Altså det, vi har kommuner som baserer hele sin reiselivsnæring på kulturminnene. Hvis man ikke i et klima som vil eksponere de og bryte ned ekstra fort, er opps på det, så har man jo sakte men sikkert underminert den reiselivsbasisen. Tiltak 2, det var denne havstigningssamlingen. Det er mange kommuner som ønsker det. Vi som er i arbeidsgruppe, vi mener at dette har kommunen i Trøndelag behov for å høre. Trøndelag er fram Oslofjorden, den regionen i Norge som vil ha lavest havstigning. Likevel mener vi at dette bør opp. Vi vil ha en drøy halvmeter. Men hoveddelen av våre tettsteder ligger på fyllinger, delvis på fyllinger ute i sjøen. Så havstigning er viktig for trønderske kommuner. Vi har mye infrastruktur koblet til disse vekstnæringene sjønært. Og vi har flere av disse næringene som vokser sjønært. Havbruksnæringen og deres anlegg, for eksempel. Så har vi også, vi følger med litt i forskningen, vi ser jo at etter FNs klimapanels femte hovedrapport, så tyder all forskning på at dette kommer til å bli større havstigning og kommer til å gå fortere. Klimarapporten hadde med seg ikke smeltingen av Antarktis og ikke smeltingen av Grønlandsisen. To kraftige drivere. De hadde med seg smelting av isbreer og termisk utvidelse av havet. I hovedsak. Og så er målet vårt da at vi får etablert en kunnskapsbasert forvaltning av sjønære områder. Først og fremst, dags som reduserer utslippene, unngå å bygge oss inn i nye utfordringer og kostnader. Lage en arealforvaltning sånn at vi bygger robust og slipper å ta de kostnadene når vi likevel må ta kostnad på å rydde opp i og beskytte det vi har gjort. Og få solgt inn det i kommunen og politikerne er kjempeviktig. Ikke øk regningen. Regningen blir stor nok. Dette er jo fra Trondheim havn, når Dagmar var her. Og du ser jo at hvis vi skulle øke havstigningen med en halvmeter til en meter, så ville det bli ganske dramatisk for en del infrastruktur og anlegg. Det pirbadet som ligger der, som fikk løftet store steiner på størrelse med en folkevogn, inn i sine lokaler. Som vi sier, havstigningen i seg selv, det gjør at du blir bløt. Bølgene må vi heller ikke glemme. Så bølgeeffekten av bølger, ett tonn vatten, det er en kubikk. Det er en enorm kraft. Jeg har selv tilhold oppe i Lofoten og ser hva bølger kan løfte av stein på størrelse med folkevognsbusser opp på moloene og droppe de der. Hva som knuser hus, det er ikke havstigning, men det er bølgen oppe på havstigningen. Så til denne, synes jeg. Den er dessverre fra Bergen. Her er det en forskjell på ca. en meter med lavvann og høyvann. I Trøndelag så er det ca. 2,3 meter, altså den øvre og den nedre her, har betydelig større avstand, men det betyr ingenting i forhold til hvordan du viser det. Her ligger tidevannsforskjellene.
svinger mellom spring og nipp. Og går opp og ned mellom der. Dette planlegger vi for i dag. Så kommer værpåslaget. Det planlegger man også for i dag, så lenge vannet står der. Lavtrykk trekker havnivået opp. Og pålandsvind dytter enda mer vatten inn mot kysten. Litt enkelt sagt. Høytrykk dytter det ned. Og hvis det er fralandsvind, trekker det vekk. Men vi må planlegge for at det er lavtrykk og at det er pålandsvind. Har vi denne, som ligger inne i alle kommunene har tatt hensyn til stormflod i dag i sine planer. Så, oi sånn. Den kom litt fort den. Så kom... nei, der vet han har sprunget løpsk. Det er ikke jeg. Se hva som skjedde, jeg. Vi tar den der. Da har vi fått fem... vi ser de ulike verdiene i forhold til 1000 års gjentaksintervall, 200 års gjentaksintervall og 20 års gjentaksintervall. Det er kanten på bryggen i Bergen går her. Så ser vi at ca. 200 år er i 40. Da står han 15-20 cm over bryggen i Bergen. Så kommer havstigningen, som skyldes masse fra land og økt volum på grunn av temperaturøkningen. Den siger opp, til en halv meter da, sant? Denne kurven her flytter seg bare en halv meter opp. Der, der. Og da ser vi en ting. Da har du plutselig 2 meter på 1000 års intervallet. 200 år ligger cirka også på 2 meter. Det var på... Hva ser man funker nå? Der. Så du hvor han var før havstigningen kom. Så en halv meter i seg selv gjør at dette blir en ganske annen ting. Det går fra at du går med litt vatten på den der stormfloddagen rundt støvlene dine, til at du har det godt oppe på kneet. Og dette har betydning for kommunene. Dette bør de begynne å legge en strategi for hvordan de skal forholde seg til. Det er en av grunnene til at vi tok opp havstigning som tema. Men det er store investeringer som ligger der. Vi må finne ut hvordan vi skal både forvalte i forhold til de investeringene, og hvordan vi skal forvalte nye utbygginger nært sjøen. Jeg skal ta noen eksempler. Steinkjær ligger jo selvfølgelig på en fylling. Den som ser at det går en jernbane cirka der, den vet at alt på utsida av jernbanen omtrent er utfylt av rad. Ved stormflod, 200 års gjentaksintervall i 2090, altså med 48 cm havstigning, da vil vi få et sånt et bilde. Hvis vi bare ser at vi tar dagens middelhøyvann og legger på 2 meter, hvis havet skulle stige 2 meter, så vil det se sånn ut i Steinkjær hver dag, i utgangspunktet. Og legger du på stormflod da, på de 2 meterne, sant? Som ligger lavere enn 20 års gjentaksintervall, så blir Steinkjær relativt vått. Og dette må vi begynne forhold til. Nå har ikke jeg sagt at det blir 2 meters havstigning, men det kom en rapport i drøy uke siden, som sa at det er en lav, men ikke ubetydelig risiko for at vi faktisk får 2 meter havstigning. Vi tar det samme Trondheim. Det er ikke så veldig stor forskjell på det bildet og på det bildet. Grilstadfjæret som utbyggingsområde blir litt våtere. Nyhavna som er nå i diskusjon for å bygges ut, ligger her. Men får vi 2 meter på stormflod, som også ligger under 20-årsintervallet, så ser vi at det blir ganske vått. Ganske store steder. Orkdal siste. Orkdal tettsted. Ligger på Elveslettet. Vi ser akkurat det samme bildet her. Dette er grunnen til at vi tar opp avstigning. Og så er den andre grunnen kunnskapene som har utviklet seg etter FNs femte hovedrapport. Nesten daglig kan du se sånne meldinger nå at hav antas å stige dobbelt så raskt som tidligere. Vinterregnet på overflaten av Grønland, det blir svart i stedet for hvitt, gjør at avrenning skjer annerledes. Antarktis skal smelte så mye at hvis vi tok all den isen som er smeltet fra 1992 til og frem til i dag, så ville det kunne legge et nivå med vatten 4 meter over delstaten Texas. Det er masse vatten. Og så kom denne siste. Det er en lav,
men en absolutt risiko for at vi får 2 meters havstigning. Og da er det jo, hvordan skal samfunnsplanleggeren begynne å ta hensyn til dette? I hvilket perspektiv? Og den debatten ønsker vi at kommunene begynner å ta. De plikter en ting. De plikter å følge de statlige anbefalingene som ligger i DSB sin rapport på ca. 50 cm. Det skal de legge inn. Men med disse perspektivene, hvor langt frem skal man se? Rett og slett, hvor langt frem skal man se? Og med hvilken usikkerhet skal man se dette? Siste bilde. Vi har dette innholdet i samlingen om havstigning. Norsk anbefaling, sant? Beregnet. Klima Norge 2100. Forskere fra Birkenes senter har fortalt oss hva vi kan vente fremover, som kommunen har fått innsikt i, det som bildet som ligger der fremme. Den statlige veiledningen som finnes, har vi gått igjennom, og status på arbeid med havstigning i kommunene. De fleste kommuner har lagt inn tall for stormflo i dag, men de har ingen strategi eller ingen planer for hvordan de skal møte et økende havnivå. Her ligger det jo store både private og offentlige investeringer som kan bli utsatt for dette. Så har vi tiltak 3, det er vi i gang med nå. Vi kjører en prosess og metodeveiledning for kommunene på sårbarhetsanalyser. En strukturert tilnærming til prioritering og tiltak for å bli mer robuste. Hvor er vi sårbare? Hva kan vi gjøre? I hvilket tidshorisont må vi gjøre? Og så er det viktig, som jeg har sagt før også, unngå å bygge seg inn i nye problemer ved å sette klimatilpassning og havstigning inn i kommunale plansystemet. Det må inn i planstrategiene sammen med utslippsreduksjoner og øvrig tilpassning. Det må inn i samfunnsdelen. Det må inn i arealdelen på kommuneplanen. Første og viktigste etappe går her. Den jobben må gjøres i høst og tidlig neste år. Og så vil vi jo formidle ny kunnskap og nye fagsamlinger hvis det blir behov. Og så er jo fylkesmann tilsynsmyndighet, innsigelsesmyndighet på kommunale planer, så vi må begynne å følge med at dette kommer inn i planene, og eventuelt legge innsigelser. Så det er jo spennende om vår regjering vil støtte en sånn innsigelse, hvis vi gjør det. Takk.